folkens, og velkommen til en ny video her på min kanal. Folkens, jeg har nådd 2000 subscribers. Oh my god! 2000 fucking subscribers. Eller akkurat nå er det 2221. Jeg er så glad i alle dere som velger å subscribe over meg. Så har jeg jo selvfølgelig tenkt jævlig crazy siden det er 2000 liksom, special. Så i dag så skal dere få se meg, Ole Johanne Sarkingstad, i spada. Ok, folks, da er jeg redo. Fy faen. Hvorfor har jeg sagt ja til dette? Jeg har badet på vinteren før, men ikke på denne måten her. Ikke sånn isende skulder. Jeg vet da fyren om det er is på vannet eller ikke, jeg. So this is going to be fun. Jeg må si at akkurat nå angrer jeg litt. Bitte litt. Men det går fint. Dette skal jeg gjøre. Jeg skal stå i det, og bare take this fucking bath for you guys that gave me 2000 followers. Nei faen, jeg kan ikke snakke engelsk, det funker ikke. Men herregud, det er jo is. Ja, jeg er jo livredd. Du er livredd, du kommer til å se på min død du nå. Jeg skal være vitne og være filmansvarlig, så jeg gruer meg jo. Hvordan føler du, altså, what are you feeling? Akkurat nå føler jeg veldig vond mage, eller ikke vond mage, men jeg er veldig nervøs. Diarré? Og du ser, det var kaldt bare her, vet du. Du ser det is der. Hva er det du frykter mest? Hva jeg frykter mest? Ja. Jeg frykter mest å drukne. Ja. Liksom fryser jeg hele tiden, kommer det opp. Sånn at det er ikke dette gjør det is når de står på skøyter på et vann og sånne ting. Ja. Jeg har et spørsmål. Hva tror du liksom sannsynligheten er for at du dør da? 99%. Ja. Nei. Nei. Jeg er jo mer sånn 20. Mer sånn 20. 25. Dette gjør jeg for YouTube, folkens. Dette gjør jeg for YouTube, for at dere har valgt å subscribe på denne kanalen. Super. Kommer du ikke kjenne? Fan, du er pen. Sykt pen. Hæ? Du er pen. Hallo. Du må være kjønnsere. Fikk du te? Der. Ja, der vet du, ja. Jeg vet ikke hva jeg tenker her nå, altså. Men vi må ta våre livregler. Vi må ta våre forhåndsregler og hente den. Får du kjenne av? Den var jo ganske frystast. Var den frystast, ja. Ja, ja. Er det en stige her, da? Oi, der ja. Fy faen, oh my god! Vet du hva skal jeg gjøre? Men du har jo en liten kulp der, da. Ja. Nå har du jo litt av skvett her du kan boltre deg i. Du trenger jo ikke storeplassen, du skal vel ikke liksom ta svømmetak, håper jeg, holdt jeg på å si. Jeg kan ikke ta noe svømmetak. Nei, da er du i hvert fall helten min. Hvis du begynner å liksom legge på svøm. Ja. Ryggsvøm og sånn. Faen. Å, herregud. Ja. Å, herregud. Vent da. Jeg får så vondt. Får du vondt av meg? Ja. Eller Kine, du må ha klart å dra meg opp. Jeg skal ikke klare å karre meg opp her. Hvorfor gjør jeg dette? Jeg angrer. Å, fy faen. Å, fy faen. Ok. Jeg gir det for dere, mine kjære followers. Takk for meg! Trenger du hjelp? Nei, ikke da. Nei, kakka. Kom igjen, kom igjen! Okay. Ja da, bruk isen! Oi, der er det! Dette her går fint. Dette går... Du er syk i huet. Jeg er ikke så syk. Jeg er bra. Oi, og så ned på snøen. Du vet ikke hva du... Jeg er så kald i kroppen. Jeg vet ikke. Det er bare sånn... Åh, fy faen. Men hallo, det er tiden som er verst. Ikke? Nei, men det er så da. Ja, nå må du... Hæ? Nei, hva er det du gjør nå? Hva er det du gjør nå? La
det nesten igjen. Ja. Syk i hodet. Ja. Men nå er jeg redd for hengsten å komme opp. Jeg er sjokkert. Jeg er i sjokk. Reaksjoner. Reaks. Det er det følgende. Jeg vet ikke om jeg klarer å være vennen hans lenger. Fordi jeg har ikke respekt for det. I det hele tatt. Eller jo, jeg er ikke veldig. Nå får jeg... Ja, et spørsmål, OJ. Ja. Har du badetid snart? Ja. Jeg vil takke dere alle for 2000 fucking subscribers. Tusen hjertelig takk. Hvis dere vil se mer sånne crazy opplegg som dette her, så er det bare til å fylle meg videre. Jeg begynte å bli litt blå. Det er bare til å fylle meg videre, fordi jeg skal gjøre masse mer crazy ting videre fremover. Og bare følg meg på alle sosiale medier, på YouTube og overalt. Jeg elsker dere alle. Men nå må jeg komme meg inn i varme før jeg får blå fenner. Nå, jeg har vondt i fingrene, jeg tror ikke det er så bra. Ser det bra ut? Ah, men det er tedene som er verst. Nå ser du ikke det Mount Everest-tedene, det er der altså dette av og sånne ting. Jeg må... Ok, takk for meg.